Hei! I morgen går startskuddet for Havfiskeren 2022. Konkurransen går altså fra 1. januar og helt fram til 31. november. En skikkelig maratonkonkurranse. I Havfiskeren så kan sportsfiskere over hele landet konkurrere om å fiske etter totalt 24 ulike arter. I 2022, som i år, så er det Big Fish Adventure på Sørøya som sponsor hovedpremien. Og det er en ukes fiske med leilighet og to båter til en verdi på over 75 000 kroner. Registrering av bruker og påmelding til konkurransen gjøres i appen FishDonkey. Det er også i FishDonkey du skal registrere fisker du melder inn til konkurransen. Ved å bruke en app så sørger vi for at du har tilgjengelig live resultatlister gjennom hele konkurransen. Konkurransen har base på nettsida havfiskeren.no. Her finner du nyheter fra konkurransen, du finner resultatlister, du finner regler og du finner oversikt over artene du fisker etter. Nytt for året er at vi også har en egen juniorkonkurranse, og dette er en ypperlig mulighet for fiskepappaer og fiskemammaer der ute å introdusere barna for kyst- og havfiske, og samtidig ha det litt gøy underveis. Jeg vil med dette oppfordre alle med interesse for fiske i det salte element, du må gå inn på havfiskeren.no, lese seg opp om konkurransen og melde seg på i kampen om å bli årets havfisker i 2022. Da ønsker jeg alle godt nyttår og skitt fiske. Takk for meg.